Vi står her foran Samurai Blade, som ble lansert på NAB, men som har blitt et hottere produkt siden det. Ja. Kan ikke du fortelle, hva er dette her kan brukes til for en fotograf? Det er en veldig fleksibel liten sak. Kort fortalt så er det jo en 5-toms filmonitor, men også en opptaksenhet. Den tar opp på SSD, men også spinning disk, harddisk, som det ikke er noen andre som gjør i det segmentet. Samurai Blade av Atomos har eksistert noen år, men ble da kommet inn den oppgraderte utgaven som har blitt nå på NAB. Da hadde de fått utviklet et high-res referansemonitor på den, med waveform, vektorskop, alt det man egentlig ønsker av en referansemonitor. Så da er det et ekstremt fleksibelt verktøy for alle fotografer, fordi den gir mulighet til å ta opp i, enten i ProRes eller i DNX-HD. Så vi har jo solgt den alltid fra fotografer som har eldre, veldig gode broadcast-kamera med strålende sensor og linser, men som kanskje har en utdatert intern codec eller kanskje til og med tape-basert. Og da kan du kjøre et rent SD-signal ut fra det og få det tatt opp i et fullt digitalt system som gjør at det blir mye smidigere. Eller til RED-brukere, ARRI-brukere som ønsker et mindre smidigere format i Visa Dailies og så videre. Eller generelt bare noen som ønsker å få ta opp rett i ProRes eller DNX-HD for å unngå rendring og hva si, kvalitetstap i det de skal ta det inn i sitt NLE. I tillit til å kunne ta opp og så se hva du tar opp, så er det også mulighet på vei hjem å kunne organisere filene og kunne gjøre det klart i klipp. Hvordan gjør du det? Du har en smartlog-funksjon som i prinsippet gjør at du går inn og finner filene nedover etter hvert som du har tatt de inn. Og der kan du rett og slett gå inn og sette nye inn- og utpunkter, og du kan trykke likes, og alt dette blir laget som metadata. Og i det du for eksempel slenger inn i Final Cut når du kommer hjem, så har du faktisk gjort i hvert fall halve loggjobben allerede.